Så vi så litt før jul på hvordan vi kan lage en quiz med spørsmål. Og så bruke som lokal tabell inne i tankebok for å lagre de spørsmålene. Så den har vi da inne i her. Jeg har lagt ut kobling til den her appen, sånn at du kan gå rett inn i den og se på det samme som jeg har her. Jeg gjør ikke noen endringer i appen her før vi begynner å se på hva vi skal gjøre. Så i denne spørsmål TB, hvis jeg ser på den, så klikk data table, så la vi inn spørsmålene med de her tingene inn. Så det her er jo spørsmål som du kan, en lista som du kan utvide hvis du vil, og få flere spørsmål. Men det vi skal se på her, det er hvordan vi kan bruke en database på nett til å lagre spørsmål, og så lage flere spørsmål, og så få dem til å komme inn i Thunkable fra den databasen på nett. Og det vi skal se på her, det er en som heter Airtable. Så vi skal bare først se nu på hvordan denne quizen virker. Så tar live-test her. Så har vi en sida som heter Start, som vi også ser bak der. Og det eneste den gjør, det er startquiz. Så går vi den til spørsmålssiden, der man får visst hvert spørsmål til tur, og så klikker du på alternativene her på de knappene. Respons her nede. Så får du antall spørsmål, to av. Himmelen er blå, ja. Navn på fugl, noe arapapegøye. Og så hvis du trykker feil da, her for eksempel hogger, Hågorm, så står det ikke riktig. Så skjønner han i verden, du klarte det. Fikk 4 av 5, og så kan du starte quizen på nytt. Sånn virker det. Så vi har allerede et oppsett for en quiz her. Men det vi ikke har, det er koblet den til en database på nett. Så i neste video så viser jeg hvordan man kan skaffe seg en konto på Airtable på nettet. Og begynne å lage seg en tabell der, som vi siden skal putte inn i stedet for denne lokale databasen i Thunkable.